Wisdom from North. Jeg heter Jannike, og i dag jeg på Agape-instituttet i Oslo, som ledes av Marit Reitan, som sitter ved siden av meg her. Og på denne skolen så kan man lære seg reading, som det heter, og det å lese seg selv og lese andre. Og selv har Marit lest over 4000 mennesker. Hun mener trening gjør mester. Og i dag skal vi nettopp fokusere på det å lese gjennom det tredje øyet, og hva det egentlig betyr. Og også høre litt om Marits historie, som ikke har vært en dans på roser, men som begynte å flyte da hun begynte å følge hjertet. Velkommen skal du være, Marit, og takk for at jeg får komme på besøk her. Takk for at du kommer. Jeg har jo fått en reading av deg før jul, og det synes jeg var utrolig spennende. Ja, det var kjempespennende. Jeg har jo blitt lest før på en måte, men jeg synes det var litt annerledes måten du gjorde det på. Det var så jordnært, og det var så naturlig. Og så lurer jeg på, det sånn at vi alle kan lese andre mennesker og lese oss selv, at vi trenger ikke å ha en spesiell gave for å kunne gjøre det? Absolutt. Det som jeg bruker å sammenligne med det å synge. Altså, alle kan jo synge. Det høres ikke like bra ut alle sammen. Men alle kan jo synge, og så kan vi trene det opp til en viss grad. Så noen kan bli kjempedyktige på å synge. Andre kan få en ganske sånn solid bra nok stemme. Og akkurat samme er det med det her. Altså, den intuisjonen, den vi alle sammen født med. Og alle kan vi lese. Altså, vi kan lese oss selv. Det å lese seg selv, det kan jo høres litt rart, og det kan høres sånn overtroisk eller snodig ut. Samtidig, det en glemt sans altså, som vi faktisk født med. Ja, for det ikke noe mystisk rundt det, egentlig. Det finnes ikke noe mystisk i hele tatt. Det menneskekroppen vi snakker om. Det de sansene vi har. Vi har sanser. Vi kan synge, vi kan le, vi kan lukte, vi kan smake, vi kan hente ut informasjon fra oss selv. Og så er det sånn at alle har det her type opplevelser, hvor at de leser seg selv. Men så handler det om at folk våger ikke helt å tro på det. De våger ikke å tro på seg selv. Det det som mangler. Mm. Og jo mer en finner ut av det her fantastiske menneskene vi er, altså vi har så mye informasjon inni oss, alle sammen, jo mer vi henter fram den informasjonen der, jo mer stoler folk på seg selv. Mm. Jo mer tro får de på seg selv. Så jeg brenner virkelig for at folk rett og slett skal forstå hvor fantastisk det er. Ja, og det egentlig selve intensjonen din bak denne skolen også, det ikke det? Absolutt. Mm. Fordi at når jeg starter å lese meg selv sånn bevisst da, fordi at vi gjør det jo som sagt ubevisst alle sammen. Når jeg starter å gjøre det bevisst, da oppdager det at vet du hva, når jeg går så dypt i meg selv og henter sannheten fra meg selv, og det blir min spesifikke sannhet, ikke andre sannhet, ikke hva andre tenker, tror og mener, eller hva som står i lærebøkene, eller at vi lærer sånne generelle sannheter, for eksempel. Men jeg har virkelig hentet av det som var mitt, og jeg gjenkjente det som mitt, og det var mye klokere enn det jeg kan tenke i hodet mitt. Altså, da kjente jeg at, vet du, det her er jo en gullgruve. Og så kjente jeg at, vet du hva, det her kan jo ikke jeg beholde for meg selv. Det var som å finne en fantastisk skatt, og så se hvor det bar seg. Altså, og det at jeg ble sterkere, mer og mer selvtillit, bedre selvfølelse, fikk en dypere selvinnsikt, så at jeg ble et rausere menneske, mer kjærlig menneske, begynte å forstå andre bedre. Så tenkte jeg, vet du hva, det her, altså hele verden må jo ha det. Det burde jo vært skolelærdom. Og tenkte jeg for en verden vi kunne hatt, hvis alle har forstått hvor fantastisk det er. Og alle kunne hente svarene i seg selv. For vi er en fasit, vi går rundt og er en fasit. Og så leser vi andres fasiter i stedet for å lese vår egen. Når du sier at vi er så fantastiske, hvordan mener du da? Fordi jeg vet det kanskje innerst inne at jeg er mye større enn jeg tror, men det er ikke den opplevelsen jeg har kanskje i hverdagslivet mitt at jeg er så fantastisk. Mm-hmm. Altså vi går rundt og tenker og tenker og tenker og tenker på det bitte lille hodet vårt. Det kan jo høres fælt ut at jeg sier bitte lite hodet vårt. Men samtidig så er det sånn at det bitte lille hodet vårt, det er på en måte isfjellet som er over vannet, og så har vi da alt det som er under. Og der ligger det voldsomt med informasjon. Altså energien vår, som vi har i kroppen, fysisk i kroppen, den inneholder jo alle ting vi har opplevd noensinne. Okay. Og jeg velger å kalle all energien her i kroppen, som jeg også har rundt kroppen, velger jeg å kalle sjelen. Noen kaller det bevisste, jeg høyere selv, hovedenergien, mange ord på det her. Jeg velger å kalle det sjelen, og der ligger alle svarene.
Og så får vi de svarene som vi klar for å få akkurat nå. Og så det sånn, sånn som for eksempel som når du ble lest, de sannhetene da som kom fram, som var større enn det du går og tenker til daglig, det er jo egentlig sannheten. Det du går og tenker til daglig, det er jo, vi går og tenker en 60 000 tanker om en dag, og vi tenker stort sett det samme som vi gjorde i går og i fjor. Og så det mange som da møter hverandre etter 10 år, som sier, du har du ikke endret noen verdens ting? Og så sier de, nei, så flott. Og så det egentlig, altså, jeg ser det fra en helt annen side, jo mer vi kan finne ut av det her fantastiske som bor i oss, jo mer vi kan lese den store, kloke boken nå, som er oss, jo mer imponert blir vi av oss selv som menneske, okay. Jo mer kan vi utrette, jo, altså vi blir rausere, kjærligere mennesker, rett og slett. Ja, for du begynner kanskje å få tillit til deg selv og ditt eget system. Ja. For det er vel ofte det at vi nettopp ikke har tillit til oss selv, at nei, det går nok dårlig denne gangen nå, fordi det har du jo alltid gjort. Og, ja, for det gjorde jeg i fjor, og så går det i tankene og spinn og spinn og spinn, og så skaper den frykt i magen, og så går folk og sier, altså frykt i magen og frykt i hodet, og så går dere, og så går heis frem og tilbake, og så begynner man å spørre andre rundt, og så er det litt sånn, jo mer kokka, jo mer søl, altså. For den mener det, og den mener det, og den mener det, og den mener det. Mm. Og så er det sånn at vi kan ha så mye følelser over det vi har opplevd da. Og ha det litt sånn fortrengt, at vi holder det nede. For vi bor jo tross alt i et land hvor janteloven er ganske sterk. Så vi må jo tro at vi er noen ting. Og så kan vi da gå og holde det her nede, holde det her nede. Og så er det sånn at hvis det er sinne vi holder nede for eksempel, så trengs det kraft for å holde nede. Altså vi må ta oss sammen for å holde det nede. Mm. Og så ulmer det litt, for det blir jo mer. Og da må vi bruke enda mer kraft for å holde ned, og enda mer og enda mer. Og så kan vi komme til situasjoner hvor vi begynner å overreagere, som vi kaller det. Hvor at vi da i trafikken blir fryktelig aggressive, eller tar det fryktelig personlig hvis noen sier en liten ting, at vi mistolker ting og så videre. Da er vi full av følelser. Mm. Og dit, dessverre, så mange som kommer dit. Og så er det sånn at når vi aktivt bruke det her verktøyet og kunne lese oss selv, så kan vi jo lese oss selv på hver eneste reaksjon. Hvorfor reagerte så sterkt i den situasjonen her? Hva handler det egentlig om? Og hvilken løsning er det på det? Hva kan jeg gjøre, rett og slett? Ja, for jeg husker du sa noe til meg i readingen som jeg ikke har glemt, og det var, det finnes en løsning på alt. Og jeg bare, gjør det det? For av og til tenker jeg sånn, nei, det er ikke noe løsning på det der. Litt sånn negativ tanke, akkurat den er det ikke noe løsning på. Og så når du sa det, så tenkte jeg, ja, det har jeg lyst til å tro på. Ja. Det er sånn, det er ofte, folk flest de får den opplevelsen av at, vet du hva, jeg kan ikke stole på meg selv. Mm. Og jeg er så full av følelser, og jeg produserer stadig ting som jeg ikke ønsker meg. Og nei, hva har jeg gjort feil nå? Og så putter de det ofte i to bokser, feil og vanskelig. Og da blir det folk så redde, fordi at hvis alt er vanskelig da, så må de jo over en mur for å komme dit. Altså de må gjennom noe, de må jobbe hardt for. Også hvis det kan bli feil, da kan jo andre straffe dem for at det blir feil, eller da kan de jo føle seg skamfull fordi at de har gjort noe feil, eller i stedet for at alt er læring. Jeg ser det sånn at hver en følelse som finnes i kroppen er informasjon. Informasjon om at nå er nok, eller informasjon om at nå har det begynt å balle på seg, eller informasjon om at jeg kan ha en sår følelse som fører til mange situasjoner i livet, for eksempel. Og det ser jeg ofte når jeg leser folk at de kan ha et eller annet problem i dag, som de går rundt og tar seg sammen. Da. Åh, jeg må skjerpe meg, jeg må ta meg sammen. Jeg vet jo at jeg ikke burde gjøre sånn. Åh, nå må jeg skjerpe meg. Og hva er ta seg sammen? Det er jo ingen energi i det hele tatt. Det er bare sånn, ta meg sammen, ta meg sammen. Altså, hva betyr det egentlig, ta meg sammen? Det hører jeg folk si til ungene sine. Og så er det sånn at når jeg leser dem, så kan jeg være sånn at, si at det sitter en 30-åring foran meg og blir lest, så er det sånn at, hør her, når du var 6 år, så opplevde du at din onkel sa til deg den setningen her. Og det førte til at du begynte å føle sånn, for du misforstod og trodde at det betydde det og det. Og da begynte du å føle sånn, så førte til at du gjorde sånn, så førte til det, så førte til det, så førte til det. Derfor går du rundt og føler sånn i dag, og så handler det om konkret din situasjon. Altså så konkret kan en enkelte være, og så er det så mye lettere å gi slipp. Når en vet, åja, derfor, og misforstod jeg, som 6-åring for eksempel. Åh, så derfor føler jeg sånn i dag. Og så kan folk ta mye lettere i slipp, fordi at de vet hva det handler om, hvor det kommer fra. Hvor stammer det egentlig fra? Og så viser de seg ofte løsninger på hvordan løs det da. Hva fyller på i stedet for? Ja, fordi det er viktig å fylle på noe. Altså, det husker jeg du sa, for jeg har også vært på kurs hos deg, et helgekurs.
at når man på en måte gir slipp på noe, så må man fylle det opp med noe annet, ellers blir det på en måte tomrom der. Det skulle jeg ønske alle har visst da. For det hadde endret så utrolig mye. Fordi at når folk for eksempel sier at de er i en eller annen relasjon som da er dårlig for dem, og så klarer de å komme seg ut av denne relasjonen, sånn, og så går de fort inn igjen, og så er det jaget akkurat det samme. Mm. Og så samme med følelsen til folk, at de, å, endelig er jeg kvitt denne følelsen, nå har jeg litt bedre, eller nå har jeg det bra, eller sånn. Og så går det litt tid, og så, å, nei, så er jeg tilbake der igjen. Mm. Ofte sier folk at de er tilbake. Mm. Og så lenge de ikke har noen tidsmaskin og kan fly tilbake, så er jeg ikke tilbake. Jeg har kommet et skritt videre. Ja, okay. Men det er ofte det der at når vi gir slipp på noe, hvis vi gir slipp på utrygghet, for eksempel, mm-hmm. så trenger vi da å gjøre et eller annet som gjør at vi blir trygg. Altså vi trenger å erstatte den følelsen med noe. Mm. Det er sånn jeg bruker å si til elevene, at hvis dere ser for dere som en sånn beholder, og så tømmer dere noe ut av den beholderen, så blir det en sånn tomhetsfølelse. Og vi mennesker er skapt sånn at hvis vi får den tomhetsfølelsen, så vil vi erstatte den. Ja, den er ikke noe god. Nei. Mm. Og så er det sånn at, hva har jeg brukt før? Jo, jeg har gjort det før. Mm. Sånn blir vi fort avhengig, for eksempel. At vi da søker til TV, eller at vi søker til alkohol, eller noen til stoff, eller noen til fysisk aktivitet med andre mennesker, eller altså, gå inn i masse relasjoner. Eller, altså, mm. Det er mange måter å fylle tomrommet på, mm. som da kan være det samme som vi har gjort, som vi egentlig vil bli kvitt. Som bare gir oss tomhet, for eksempel. Sånn at det som er veldig viktig etter å ha det sier jeg også på kursene her, når de er på kurs, for da forløser de mye. Så gjør et eller annet som du oppfatter som påfyll. Mm. Og det kan være så forskjellig. Det kan være å ta en kopp te. Mm. Bare han har fokus på at det er påfyll, ja. For eksempel. At du bevisst på en måte tenker at det er påfyll, altså ja. Det fyller opp det ja. Rommet. Og nå har jeg kvittet meg, men det er gud så fantastisk, ja, da gir jeg meg det her i stedet for. Mm. For eksempel. Om det er å sitte under et pledd, om det er å gå på kino, om det er å spise bløtkake og virkelig nyte den, eller hva det nå er, så lenge jeg nå har fokus på at det her fyller jeg opp. Nå har jeg gitt slipp på det, og så vil jeg ha det her i stedet. Og hvis den kan være så spesifik, at hvis den da tar, sier at den har kvittet seg med utrygghet, hvis den da går på noe som gjør den veldig trygg. Ikke det substituttet eller det vi tror, men det som faktisk gjør den trygg. Hvis den ringer til, hvis det er mor eller far som gjør den trygg, eller hvis det er venninne, eller hvis den kontakter folk da, som kan gjøre et eller annet, at den gjør den trygg, eller at den gjør noe selv. Mm. Mestre et eller annet. Mm. Dra på trening, eller gjør et eller annet som kjenner at åh, der fikk jeg tilbake tryggheten min. Mm. Og sammen med et kjærlighetsliv, hvis den går ut av et kjærlighetsforhold, så sitter den jo der, og uansett om den har valgt det selv, så kan den jo få kjærlighetssorg, og føle at den har mistet kjærlighet. Og det å gjøre noe kjærlig overfor seg selv da. Mm. Eller si til andre mennesker, åh, kan du gi meg litt ekstra kjærlighet for tiden? For jeg mangler det akkurat nå. Og kan ikke vi gå ut en gjeng med venninne, eller jeg trenger å kjenne en kjærlighet rundt meg. At vi mennesker kan være litt mer spesifikke på, nå har jeg gitt slipp på det, da trenger jeg det. For jeg tror vi er ikke vant til å tenke sånn energier på en måte. Men det er jo logisk at du gir slipp på en energi, og så blir det tomt et eller annet sted. Eller ja, det virker i hvert fall logisk for meg. Og nå blir jo sikkert folk veldig nysgjerrige på hva lesing er, ikke sant? Vi sier lesing, reading. Ja, man leser, altså hva mener du? Da tenker man med en gang leser. Hva mener du egentlig med å lese andre og lese seg selv? Ja, det kalles for reading, jeg liker å kalle lesing. Fordi at jeg er en veldig jordnær person, og jeg vil ha det så jordnært som mulig. Og det å lese andre og lese seg selv, mange kan jo synes det er fryktelig rart. Og det forstår jeg. For det synes jeg også selv, selv om jeg driver med det her nå i 14-15 år, så synes jeg det er veldig magisk og rart enda. Samtidig så lever jeg i en verden hvor vi kan ta en mobil, og så kan vi ringe sånn. Dere bare trykker på noen taster, så ringer vi til Kina, altså. Og så svarer en kineser han i regnen. Ja, det er litt magisk det også. Ja, men vi glemmer hvor magisk det er. Ja. Vi kan prate med for hele verden på internett. Og så blir vi sur hvis det er nede en halvtime, ikke sant? I stedet for at vi lever i en veldig magisk verden, og det her er magisk. Vi kan kommunisere med noen på andre siden av jorda. Og så kan vi selvfølgelig kommunisere oss imellom også, uten ord. Vi gjør det via kroppsspråk, vi gjør det via energi. Vi stråler ut følelser. Og så kaller vi det kjemi hvis vi liker folk og ikke liker folk. Så for å si det litt sånn enkelt, så i kroppen så har vi energi, altså mm-hmm. følelser. Og energi. En mix av det. Og det her er jo vitenskapelig bevist, at vi har både energi inni oss, og at vi har energi utenfor oss. Som et felt utenfor seg, et energifelt. Det noen kaller auraen. Det kalles også aura. Ja. Ja. Det er å handle om det jordnære, jeg liker å kalle energifelt.
är det folk som vet väldigt gott vad jag gör av chakra och sånt, så snackar jag det terminologin, men det handlar ju också om att nå fram till folk och si det på en jordnær måte då. Mm. Och det brinner jag väldigt för att det här som sagt är ju något vi alla är födda med och vi kan utveckla. Mm. Så i kroppen så har vi då energi, känslor. Och så har vi också 7 energipunkt i kroppen. Det sitter i rot, alltså i bäckenet, det sitter i magen, det sitter i solarplexus, hjärta, hals. Här i tredje ögat som vi kallar, alltså där vi har intuition var. Och så är det uppe på huvudet. Mm. Och det är också målbart att vi har den här energifältet där så det är sagt. Och det är, hvis vi kan se för oss att det är energi som spinner i høy hastighet som en liten sån vifte på matte. Och så hensikten med det här, det är att få fördelt energin runt omkring i kroppen. Det är också att vi tar dessvärre emot energi där också. Akkurat som hvis du kan tänka en badekarpropp, dra upp den så går energin sån. Sån gör det också när vi tar emot. Och vi ska helst inte ta emot med kroppen, men det gör vi. Hvordan, hva mener du, ikke ta imot med kroppen? Det er sånn at hvis vi ser noe da, som er vondt eller fælt, eller si at vi ser på TV, mm-hmm. og så ser vi hvor fælt det er rundt omkring i verden, og så tenker vi, og så drar vi rett inn i følelsene, rett inn i magen. Ah, ja. Oi, gud, så grusomt, og kanskje det blir så grusomt at vi er nødt til å gjøre et eller annet. Er ikke det empati på en måte? Vi blir mindre empatiske av det faktisk. Jeg skal forklare hvorfor. Aha. Fordi at vi tar det inn her, og så blir vi, noen blir engasjert og gjør noe med det. Vi går i marsjtog, et eller annet vi protesterer. Så som det som skjedde i Paris for eksempel, første gangen det skjedde. Mm-hmm. Og hele verden var med på det, og vi la det ut på Facebook, og det var sånn veldig alle skulle støtte der, at det her var feil, altså terrorisme var feil, og så videre. Og så går vi rundt der, og så har det gjort noe med oss, kanskje vi blir litt sjeke, og litt sånn redd, og frykter at det skal skje her, og tenker mye på det og sånn. Og så blir det nok på en måte. Så tar hverdagslivet over igjen. Mm. Og så skjer det på nytt. Men da har vi tatt imot så mye. Vi var jo gjennom en runde nettopp. Nei, ja. Takk nå, jeg er mett nå, orker ikke mer nå, altså. Så kan det fort bli sånn at vi da blir litt mer... Det er fælt å kalle avstumpa, men samtidig så når folk tar imot veldig mye over lang tid, så blir de så nummen til slutt at vi kan putte en bås og kalle det kalla. Fordi at vi blir litt avstengt, fordi at det blir nok. Mm. Mens hvis vi da lærer noe som er lærer vårt på det her helgekursene, det å beskytte seg selv, mange er jo naturlig beskyttet, og vi skal være det, så skal vi ta imot med kroppen, vi skal ta imot her, vi har en parabolantenne her oppe. Okay. Eller en bordantenne. Noen tar imot lite, og noen tar imot for mye, og noen tar imot akkurat passe. Så går det ned i det vi kaller tredje øye, intuisjonen vår, og så får vi en innskytelse. Og hvis vi følger den innskytelsen, så er det helt rent. Vi kan stole 100% på det. Jeg har brukt det som en indre GPS, hvor jeg satt i en presset situasjon, og måtte kjøre et sted i Oslo rimelig fort, og antet hvor... Ja, det har jeg lyst til at du forteller om, for det var en utrolig historie. Fortell om den. Ja, og det handler, bare så det er sagt, det handler ikke om hvor fantastisk jeg er, det handler om hvor fantastisk vi mennesker er, mm. på grunn av at vi har den radaren her. Mm. Fordi at da så skulle jeg, altså, skulle til en sånn motevisning i Oslo. Jeg må bare si at vi må huske på å komme tilbake til sporet der vi var, for det er viktig. Men i hvert fall så skulle jeg på en motevisning i Oslo, for jeg har laget masse sånn stands og plakater og alt mulig til norske designere. For jeg var drev reklamebyrå tidligere. Og så måtte jeg være der klokka 12, for da startet motevisningen. Mm. Og så hadde jeg en sånn lappe på stolen min, det er helt god reklamedesign den gangen. Og så fant jeg at det er ikke noe god reklame hvis jeg kommer halsene i siste liten, eller at jeg er for sen. Jeg må jo være der når det starter. Så jeg var sånn, jeg må finne ut hvor det er han. Jeg visste adressen, men annet ikke hvor han i Oslo det var. Jeg hadde ikke peiling. Og så sto jeg i telefonen med en kunde, glemte bort tida. Plutselig så var klokka 11:50. Jeg skal være der klokka 12. Helt panikk, sprang ned i bilen min, hjemme inn i bilen, så tenkte jeg, nå har jeg ikke tid til å se om jeg har noen kartbok et eller annet sted eller noe, hadde ikke noen GPS, nå må jeg stole på intuisjonen min. Og så begynte jeg å kjøre, og så ut av den bensinstasjonen da, der jeg hadde parkert bilen min, og så var det sånn, skal jeg til høyre eller venstre? Høyre, ok, høyre, og neste lyskryss venstre, her da, høyre, ok, rett frem, høyre her, venstre her, og så plutselig så var jeg ned i et garasjeanlegg, så tenkte jeg, nå er det drit i bedrag, altså, for det kan jo ikke være her. Så visste jeg at det var sagven, jeg husker ikke om det var 21 eller 23 da, men det var sagven et eller annet i hvert fall. Så kjente jeg, nei, bare parker her, og så begynner det å springe. Så jeg bare parkert, betalte,
satt I gang og springer, så ser jeg på veggen der, så ser jeg at det står Valmans salonger, Sagveien, jeg husker ikke om det 21 eller 23, som sagt. Og da visste jeg at, ok, jeg skulle på månefisken, og det var, da måtte jeg være rett I nærheten. Så så jeg to folk oppe I trappa der, så sprang jeg mot dem, for jeg kjente at de skal dit. Så stoppet jeg dem, og så spurte jeg, skal dere til månefisken? Ja, hvor det? Og så pekte dem, og så sprang jeg opp trappen, satt meg ned på den stolen hvor at min, mitt navn stod på, eller god reklamedesign. Satt meg ned der, kikket på klokka, sånn, der klokka 12. Og det var sånn, og så jeg husker ikke de første klærne, jeg husker ikke de første 10 minutterne, og imot det, vi sier, for jeg var helt skjelven, så det, hva skjedde egentlig nå? Wow. Ja, for det virker som du ikke tenkte, du bare fulgte. Ja, det nettopp det. Mm, når vi ikke tenker for hodet vårt, som sagt, det så bittelite, I forhold til hele den informasjonen som ligger oss. Mm. Så når vi følger intuisjonen helt rent, så den så sterk som det. Mm. Og det sånn at hvis folk begynner å følge den første innskyldelsen, så får de etter hvert bekreftelser. For da skjer det ting. Da møter de den personen som de skal møte, som de har tenkt på lenge, og så plutselig går de rundt hjørnet for at de kjenner at de skal til venstre, og så skal de egentlig ha gått til høyre, for eksempel. For det jo der som hjemme, og hvor jeg skal hjem. Hvorfor skal jeg gå til venstre? Så går de til venstre I stedet for, og så får de en bekreftelse. Åja, det var derfor, fordi at jeg skal møte hun eller han, eller... Mm. Ja. Litt tilbake til at du sa vi skal ta det ned sånn, og I forhold til da, å ta inn nyheter og sånne ting. Mm. Mener du at på en måte når vi skal se på TV at vi kan ha fokus på at vi tar det mot der? Liksom, eller? Fokus på å være beskyttet. Bare det, og noe så enkelt som å forberede seg på. Sånn som før så hadde de på TV-en så hadde de sånn, opps, nå kommer det sterke bilder. Ja. Så var folk forberedt. Oi. Nå kommer det sterke bilder her, og det man var forberedt på, og så så vi bildene, og, så, oh ja, oh, og der lå det en død person, og det var fryktelig. Mens I dag så det bare sånn, altså vi blir vant til det. Ja. Ser barn som skadet, og det bomba, og det sånne ting. Altså, og så reagerer vi ikke like sterkt lenger da. Mange reagerer jo veldig sterkt, samtidig så hvis en tar det inn her, så blir vi mettet. Altså. Hvordan kan vi beskytte oss da? Teknikker, eller kan man bare tenke Begge at... Begge deler. Altså, vi kan bestemme oss for å være beskyttet. Altså, okay. Ok, nå skal jeg sette meg ned og se dagsrevyen. Ja. Og nå trenger jeg å være forberedt på at her kan det komme ting som jeg da ikke har lyst til å se, eller som sterke for meg. Bare det I seg selv en beskyttelse. Ok, bare intensjonen. Intensjonen, ja. Forberedelsen, okay. For eksempel. Mm. Og hvis at vi da etter hvert sier et scenario, som, så som man ser skoleelevene for eksempel, de beskytter seg, de bruker teknikker til det, hvor at de da går rundt og beskytter hele tiden. Det som skjer da, at når det skjer fæle ting rundt dem, eller folk bare noe så enkelt som en hverdagssituasjon, hvor at noen sier et eller annet som de før kunne tatt veldig personlig, plutselig så blir det ikke personlig lenger. Og hvis det skjer vonde ting, så det sånn, oi, det var vondt, men det vondt her ute, for det dem det gjelder. Og så det sånn at jeg kan sitte med min energi, kan folk ta og føle, og jeg kan gjøre et eller annet med det her, hva kan jeg gjøre? Og så det lettere å agere og gjøre noe, føle empati, fordi at den har rommet for seg selv, energien for seg selv. Mm. En tar ikke inn alt det der vonde og vanskelig, og å nei, nå orker ikke mer, altså. Det så mye vondt, ja, det skjer heldigvis et annet sted på verden. Så vi blir mer rause mennesker, vi blir mer empatiske, sympatiske og rausere, når vi går rundt og beskytter. Mm. Hvis en samboer kommer hjem fra jobben, har hatt en dårlig dag, og øser litt ut av seg og blir sint for det minste lille ting, så kan stå der og beholde beskyttelsen sin og se det at, vet du hva, her handler jo egentlig ikke om meg. Mm. Så jeg trenger ikke å ta det personlig helt tatt. Det litt at du på en måte ikke lar energien bare flyte ut liksom, og ta inn alt? At litt det som flere spirituelle lærere snakker om, at på en måte hvis du ikke har auraen din, det noen som sier at du må ha auraen din der og sånn, at du på en måte mer definert av hvor din energi sånn at den ikke flyter ut og alt mulig rart kommer inn. Ja, altså vi, det jeg lærer bort på skolen, jeg vil ikke si så mye om den teknikken, fordi at når man ikke har fått hele forløpet og sånne ting, så kan det høres noe ut. Men vi setter en avgrensning I aura. Okay. En kjærlighetsfull, god avgrensning. Og så har vi en teknikk hvor at vi kan lese på denne beskyttelsen, eventuelt hvorfor jeg ikke beskyttet. Ja. Og så kan jeg gjøre noe med det. Ja. For hvis for eksempel sier at jeg veldig ujorda, da. Veldig stresset da personen ujorda. Eller veldig nervøse, da de veldig ujorda. Eller veldig sånn satt ut, finner ikke tingene sine, vet ikke helt hvor ting og litt okay. sånn distre og sånn, det ujordahet. Og da blir vi mindre beskyttet. Ja vel, så det henger sammen med jording, det altså, beskyttelse? Absolutt. Okay. Og så henger det sammen også med det synet vi har på oss selv.
hvis vi har en kropp for eksempel hvor du går og tenker at åh nei, uff, jeg så tjukk eller jeg for tynn eller jeg ikke bra nok eller for stor eller for liten der eller noe sånt. Hvis vi går rundt sånn så kan vi bli ubeskyttet av den grunn fordi at vi kan da ha et bilde av oss selv hvor at vi ikke bra nok. Og så kan vi da ha det bildet at åh, andre synes sikkert heller ikke det da. Og nå ser de sikkert på meg, de synes sikkert det eller åh, de som litt tjukke, de blir veldig sånn, skal gjemme seg for eksempel eller sånn. Og da kan vi bli veldig ubeskyttet. Og så kan vi også bli ubeskyttet hvis vi går rundt og har det trosystemet at vi er ikke bra nok. Og det dessverre mange som går rundt og har. Ja. Og det det som jeg ser at det første som ofte forsvinner når folk begynner å lese seg selv og lese andre, eventuelt lese andre, det det at de får tilbake den her, jeg tror altså, selvfølgelig jeg bra nok. For det jo 10.000 ganger mer enn jeg vet om. Ja. Og så blir det en oppdagelsesreise i hvem jeg egentlig, og hva jeg kapabel til. I stedet for at, åh, gjorde jeg feil nå? Og det var vanskelig. Feil, vanskelig, feil, vanskelig. Det jo forferdelig vondt å være der, og det veldig mange som det, på grunn av samfunnet, og ikke minst ungdom og så videre. Ja, visst. Men jeg litt nysgjerrig på å høre om det, hvordan vi faktisk leser oss selv. Fordi det har jo noe med tredje øye å gjøre, og jeg leste i en artikkel at du hadde lest da så mange mennesker at du ble rød i pannen. Ja, jeg flasset faktisk her. Jeg fikk en sånn, så ut som jeg har vært veldig sånn god på bønn, for jeg fikk jo sånn der merke her. Det utrolig da. Rødt merke sånn, og så kledde jeg meg her en dag og tenkte, åh, det klør så gære, så mye flasset. Men da ser jeg meg i speilet, så var jeg sånn, åja, skikkelig rødt merke. Og så sterk er jo energien. Og for meg så var det et veldig godt bevis på at når jeg i tredje øye, og ser ut av panna, som jeg kaller det, altså jeg samler energien ut der, så er energien så sterk at det faktisk blir merket på huden etter hvert. Altså. Mm. Og det ser jeg også på elever når de leser seg selv mye. Så blir de sånn, åh, jeg blir så større. Så blir de skikkelig større. Da. Men er det sånn at man da lukker øynene, og så ser man for seg noen bilder da, gjennom øyet. For man kan jo se så mye rart, altså fantasi og alt mulig. Ja, og det er der de her teknikkene kommer inn. Fordi at alle leser punktum, for å si det sånn. Alle kan lese. Alle kan lese. Ja. Og når jeg starter sånn helgekurs for eksempel, så gjør jeg en enkel øvelse først, hvor at alle får lese uten noe teknikker. Okay. Og jeg har opplevd det en gang på alle de... Altså jeg har jo holdt sånn cirka 4 kurs i året i... Tenk om, snart 12 år. Så det har vært ganske mange kurs. Mm. Og det har vært opplevd en gang at det var en som sa det at som jeg kan komme på i hvert fall, som sa det at nei, jeg så ingenting. Og det er sånn at, ok, men det er ikke kun det at vi ser bilder, men det er også det at vi hører ord. For noen er auditive, som vi kaller det. Noen er kinestetiske, det vil si at de føler. Sånn at, og det er jo, de fleste er alle tre delene, bare at noen kan ha det ene mye sterkere. Musikere er veldig auditive. Malere for eksempel er veldig visuelle, også kinestetiske, folk som må lære ved at de må kjenne på kroppen selv, de er veldig kinestetiske da. Mm. Sånn at... Og vi alle har på en måte enten én ting, eller kan vi ha mange? Vi har alle tre. Ja. Okay. Bare at vi kan ha spesifikt ekstra det ene. Ja, og så gjelder det å finne ut kanskje hva du er sterkest på da. Altså, det er jo veldig smart, fordi at da vet vi hvordan vi skal forholde oss til verden. Sånn som okay. Er veldig visuell, sånn at jeg snakker veldig mye metaforer, for eksempel. Mm. Sånn at når jeg skal forklare noe for folk, så snakker jeg ofte metaforer. Og det gjorde du jo når du leste meg, så sa du, du viser meg et bilde av sånn og sånn. Altså, ja. Du snakket jo til meg, på en måte, til en del av meg. Og sa, du viser meg nå at nå står du med en paraply, for eksempel, og ja. Hva betyr det? Og, ja. Ja. Og de som leser auditivt, da, de får ord. Så de sitter og snakker, okay. Men det er ikke noe særlig bilder på det. Og det er også like bra. Ja. Og så er det også kinestetisk at de føler at det er en båt, eller de føler at det er dårlig selvbillid. Altså, de sitter og føler da. Og de kan tro at de ikke kan lese. Nei, jeg sitter bare og føler. Og så er det sånn at når de begynner å lese på de følelsene, så begynner det å komme masse informasjon. Ja, det husker jeg du sa på kurset da, fordi at... Du spurte jo, hva opplevde dere når vi hadde forskjellige øvelser? Så sa vi jo, nei, jeg opplevde jo ingenting. Jeg så bare en sånn dum rose, eller en dum bilde, eller en dum et eller annet, ikke sant? Så vi på en måte ga oss ikke selv noe kredit for det vi så. Så sa du jo, men der er jo informasjon. Og da må du spørre om det, så du mener på en måte at det jeg oppfattet var at all informasjon er informasjon. Det er ikke noe som er der for tull. Nei. Altså, hver eneste følelse vi har i kroppen er informasjon. Og hvert et bilde vi ser for oss er informasjon. Drømmene vi har om natta er informasjon.
Og det handler ikke om at hvis vi drømmer noe fælt en mareritt, så er vi sanndrømt, og så kommer det til å skje. Det kan være en informasjon om at vi holder på å avgi frykt, for eksempel. Og så er det sånn at det er ingenting som er generelt, sånn som med drømmetolkning og sånn. Altså det, det kan være riktig, det kan... Ja, for det er vanskelig, altså. Ja, da putter vi det i boksen, det var vanskelig. Og så er det sånn, det er så lett hvis vi leser på konkret hva det betyr. Altså, jeg kan drømme om en ørn, og så har det en betydning for meg når jeg leser på det. Så kan du drømme om en ørn, så har det en helt annen betydning. Mm. Og så kan faktisk jeg også lese på det samme, si at jeg drømmer om to uker igjen. Og så betyr det noe helt annet. Kanskje første gangen så handler det om at du, nå må du begynne å kjenne på styrken din. Og så neste gang jeg leser på det, så handler det om at du, du trenger å fly høyt, og så får du overblikk over livet ditt, se det fra et annet perspektiv nå. Mm. Sånn at det er aldri noe ensbetydende svar. Okay. Om at det betyr det, det betyr det, det betyr det. Nei. Fordi at det er forskjellig fra, fra person til person. Ja. Og det er sånn som når folk sitter her på kurs og lærer å lese seg selv, da, og når de begynner å spørre hvorfor. Ja. Det er da det skjer noen ting. Okay. Når de får svar som de ikke har på toppen av hodet. Når de får et svar som er klokere, da, som, er, som gir mye mening, som de kanskje setter i gang følelser, så plutselig begynner de å gråte. Kanskje et svar de har letet etter lenge. Og så er det så enkelt å få det. Men det er ikke sånn at man kan liksom finne opp svar selv som man gjerne vil høre, da. Hvis man er i en dårlig forhold, så liksom, er han bra for meg? Ja. Det kan følelsene i hodet si. Og det er en av grunnene til at det er lurt å bruke teknikker, da. Okay. Fordi at det er teknikker som går ut på å gå opp i tredje øye, sånn at du bevisst er der. Altså, okay. Jeg bruker å si det at når vi går inn i det punktet i hjernen, for det handler om å samle energien midt inn i hodet, og så kaller jeg å se ut av tredje øye, altså se ut av panna. Så, trekke energien midt i hodet, lukke øynene, og så ser gjennom panna. Der er vi når vi dagdrømmer, for eksempel. Så er vi automatisk der. Ja, for da er vi denne alfa-frekvensen, har jeg skjønt. Mm. Og da, all informasjon, det vi kaller dagdrømming, der ligger, altså, alt det er informasjon. Både om hva vi ønsker oss, eller hva vi kan skape, eller hva som er hindringene våre. Altså, fordi at du kan begynne dagdrømming om en ting, og så sporer vi helt av, og så begynner vi å tenke på noe annet. Mm. Og da, det er også informasjon. Mm. Men i hvert fall, så det å gå inn i tredje øye, da bruker jeg å si det at da plugger vi på en måte kontakten inn til sjelen. Altså til hovedenergien. For når vi sitter i det punktet der i hjernen, pinalkjertelen, så har vi forbindelse med hele kroppen. Sånn at når vi sitter og tenker, for eksempel, eller lytter til noen og lærer å lytte med hjernen, så tar vi imot 10-30%. Når vi sitter der, så tar vi imot 100%. Okay. Og da begynner det å gå artselig fortere. Det er sånn som når jeg startet min selvutviklingsvei, da, så begynte jeg med å lese bøker. Jeg leste hundrevis av bøker. Og det gjorde stor virkning. Jeg lærte utrolig mye. Jeg syntes det var helt fantastisk. Jeg gjorde masse øvelser som sto i de her bøkene og så videre. Men så var det sånn at jeg drev og skrev ut mange, mange kladde bøker, fordi at det var jo så mye huske og så videre, og så glemte jeg igjen, og så måtte jeg tilbake og sånn. Og så gikk jeg på en utdannelse hvor at vi lærte å gå i underbevisstheten. Det var en sånn kommunikologiutdannelse med NLP og forskjellige teknikker innblandet. Og så merket jeg at når vi går i underbevisstheten, det er jo harddisken vår på en måte. Hvis vi ser for oss at PC-en er da hodet, og så er harddisken underbevisstheten vår, så var det plutselig, wow! Der er det mye. Der er det mye! Og så merket jeg at utviklingen da gikk mye raskere. Fordi at det var jo ikke bare på hodet, og så ble det borte når dagen var over. Men det var altså, ting som var lagret i meg, da, i hjernen min, som jeg ikke var klar over lå der. Mm. Litt mer sånn reptilhjerne og ja. Bakre del av hjernen. Som egentlig styrer mye av ditt liv, tror jeg. Absolutt. Ja. Impulsiv reaksjoner, for eksempel. Måten vi reagerer på, hvis noen sier noe, vi tar det kjapt personlig, så kommer det ofte fra den delen av hjernen. Da. Gamle sår, på en måte, som ligger der. Så du begynte å se på det? Ja. Og da merket jeg at utviklingen min gikk mye raskere. Og så lærte jeg de her teknikkene med å gå inn i tredje øye, lese meg selv, lese energien. Og da var det sånn, det var som å satt på et lyntog, altså det var altså ganger 1000 omtrent. Wow. Fordi at da var det sånn, der endret jeg, og så jeg dagen etterpå, der var endringen. Oi. Her manifesterer jeg, og så gikk jeg 2 dager så var jeg der plutselig. Og så fikk jeg svar som var... fra hele meg, altså, som var mye dypere enn det som lå lagret av hjernen, som var kanskje ja, en del gamle sår, og barndom ligger jo i hjernen der, ungdomstida og så videre, ikke sant? Sånn at reaksjonsmønstrene, som sagt, kommer ofte derifra. Og bakom alt det her, så ligger jo klokskapen.
hele, altså hele sannheten ligger jo i oss. Fordi at mye av følelsene ligger i magen, og vi stråler ut, ikke sant? Det vi er klar for å ta tak i akkurat nå, og så videre. Så i din, jeg husker jo du har jo jobbet innenfor reklame, og du var tilbudt en kjempejobb, og sa nei til den. Det er jo en lang historie her også. Og kanskje vi ikke skal ta hele den i dag, kanskje en annen gang. Det er så mange ting å snakke med deg om. Men det som var interessant var at du begynte å lese andre da, i 2004 tror jeg. Og så kom mennesket bare automatisk. Du var på en måte som en magnet. Ja, og det handler rett og slett om det at da må jeg ta litt den lange versjonen, ok? Fordi at, sånn som jeg begynte å si, så har vi dere chakraene inni oss. Og så er det sånn at når vi er klar for å gi slipp på noe, så går det til ett eller flere chakra, og så forverrer situasjonen seg, for da blir det sendt rundt hele kroppen. Ah. Og det skal hjelpe oss, sånn at vi får reagert, sånn at vi får det ut, at vi gråter skidet om denne eklene. Hvis vi ikke er så tappere at vi går og heller ut, for da står vi heller og heller på energien, og så ødelegger flyten i kroppen. Mm. Så får vi ME eller utbrenthet, eller jeg sier ikke at det er eneste grunn til det, men det er en av flere grunner til det. Okay. Så det er viktig å få ting ut. Italienerne er jo kjempegode på det. Vi nordmenn er jo så, nei, det går fint det, vet du. Nei, da ser vi, og så går vi og ser helt på det. Så, hvis det kommer ut i ørene da, så si at det er for eksempel sinne som har kommet ut i mine ører nå. Endelig har jeg ikke slippet sinne som har holdt på så lenge. Godt rundt å ha vært snill, plike, flink pike, ikke visst av sinne her, og så har det endelig kommet ut. Og så er det sånn at hvis det er veldig sånn jordnær, sånn rolig, å Gud, det var godt å få ut ferdig med det, og så går jeg videre. Da blir energien borte, for den jordes ut. Men så kan det være at jeg tror på alle de her begrensningene som ligger i samfunnet. Hvor at ting trenger å ta så lang tid, for det lærer vi jo stadig vekk. Ja, det er jo på en måte en sannhet. Etablert sannhet. Den har jeg avskrivet for lengst. Okay. Fordi at jeg har fått bevis hver eneste dag omtrent, på at det er ikke en sannhet. Ting trenger ikke å ta tid. Det tar den tiden det tar, trenger ikke å ta lang tid. Det er en illusion, og vi har jo mange illusioner. Og så tror vi at vi må jobbe så hardt for. Ja da. Det er sånn at hvis jeg leser noen på glede, så sier de ja, det skal jeg jobbe for. Nyte livet mer, ja, det skal jeg jobbe for. Vi skal jobbe. Vi må jo gjøre oss fortjente, vet du. Og det er jo neste punkt. Vi må tro at vi må gjøre oss fortjente. For vi har jo blitt lært opp til det. Gjør leksa din, så kan du leke. Spis maten din, så kan du få dessert. Er du snill pike, så kommer julenissen. Hvis ikke, julenissen ser om du er snill eller ikke, så du må fortjene det. Og så vi er så lært opp til alle det her, og så tror vi på janteloven. Og det gjør at folk holder på den energien ubevisst i ørene, i stedet for å gi slipp på det. Så går vi rundt med det vi har gitt slipp på da. Søpla var på en måte. Hvis jeg har sinne der da, så går jeg rundt med sinne her. Og så sier at jeg møter deg da, sier at du nettopp har gitt slipp på sinne du også. Så går du rundt med det sinne, så er det det du sover i, du våkner i, du spiser i, du går i og du eksisterer i. Og så påvirker det, så det blir litt sånn irritabel, for du har jo dere sinne rundt hele tiden. Og så møtes vi, så enten, da kan det bli to scenarier. Enten så kan vi bli bestevenner, for da kan vi sitte og være så sinte sammen. Og så kan alle andre, de er noen idioter, altså, de har ikke skjønt det, og hører, og jeg er ikke enig i offiseren for en dame, altså, vi fant tonen, ja, kjemien, som jeg kaller det. Eller det kan bli helt motsatt, hvor at jeg for eksempel ikke veldig vedsinne med sinne, jeg er ikke sint overhovedet ikke. Og så møter jeg deg, og så er du så sint i øvrene dine, og så møter jeg ditt sinne, og så blir det sånn, offiseren for en dame, nei, hun var så sint, ah, nei, hun der, og så hører ikke jeg mitt eget sinne da. Og så kan jeg legge over på deg i stedet for, og sånn gjør folk flest. Altså vi mennesker, for å si det sånn, vi har en tendens til at de andre er dumme, eller at det er dem som, eller hun gjorde meg sint, eller han gjorde meg sint, i stedet for å erkjenne at, ok, jeg kan ikke bli sint uten at jeg har sinne i meg. Uten at jeg går rundt med det selv. Så jeg må se på mitt eget først, altså feie for egen dør først, før jeg begynner å skylle på andre, altså. Ja. Så når jeg begynte en gang da, tilbake til historien, når jeg da en gang begynte å lese en dame, så er det sånn at, når jeg leser et menneske, så leser jeg i det her feltet. Der ligger massivt med informasjon. Jeg kan sitte i en time. Altså, du leser i det feltet hennes, eller? Ja, hennes felt. Og da er det sånn at alle informasjon som ligger der, da er det sånn, hva er problemet, hvorfor er problemet oppstått, hva er løsningen på det, som regel. Mm. Det er det fokuset jeg har. Og så handler det ikke om meg som leser. Det handler om den personen og hva den har å vise. For meg så blir det som å slå på TV-en omtrent, og så plutselig så er det massivt med informasjon. Og jeg har så respekt for det, og jeg føler så kjærlighet til de menneskene, fordi at de velger å vise det som ligger i ørene, så det de ikke er så stolte av, det her har jeg gitt slipp på, men jeg er ikke helt ferdig med den, ja. Så de fleste får bekreftelser da. Så er det sånn at, si at det kommer et menneske da, med masse sinne, fortvilelse, sorg i ørene, og så blir vedkommende lest på det her, og kjenner igjen det,
Og da med metaforer som de kjenner igjen, som gir mening. Det må være noe som de virkelig kjenner at, å herregud, her jo meg. At de kjenner igjen seg selv. Det og det vet jo ikke først. Du hva for du leser jo på en måte så objektivt bare, du kan. Noen sier bare navnet sitt. Ja. Jeg elsker å få skeptikere hit, og det er ikke så ofte det svar, men altså, jeg kan komme på 5 tilfeller i løpet av alle de her årene, hvor det kommer skeptikere, og de blir så konkret. Det kom en mann en gang, han var så sint når han satt seg ned, for det var sånn, da går omtrent hele slekta hit, og det tullet her, sånn spågreier, for jeg trodde det var noen spågreier da. Det synes han var så dumt, at nå må jeg hit og se, for alle snakker om her. Så satt han skikkelig sånn sint, ja. Og så sa jeg da, at vet du hva, hvis du, når jeg starter å lese det, etter 5 minutter, hvis du kjenner at det ikke er noe for deg, så sier vi stopp, og så bare stopper vi, ok? Mm. Så skal du slippe å sitte der og lide deg gjennom en time. Det er jo litt ubehagelig for deg også, hva? Ja, men jeg vet jo, altså det var det første gangen, men jeg vet jo at han blir veldig konkret. For sjelen, smarte sjelen, han viser oss akkurat det vi trengte. Så av det han visste seg selv da, det var jo egentlig sånn, for meg så var det et snodig bilde, men for han så ga det mening. Han visste en traktor, og så var det tennplugget der, så var det sånn, den tennplukken er noe gæren med. Og så er det noe gærent, da husker jeg det var noe annet med motoren. Og så var det den og den årsmodellen, og det var den og den fargen. Det var den startet med. Jeg tenkte, alle dager. Så visste det seg at han hadde kjøpt den traktoren uka før, og så hadde han da funnet den feilen etter at han kjøpt den, så hadde han ikke fortalt det til kona, for han syntes det var litt ekkert. Og så trengte det et sannhetsbevis. Ja, nettopp. Og så begynte han å vise vonde bilder fra barndommen, hva det har gjort med, og så videre. Og da kunne han virkelig ta imot det, for da hadde han fått det beviset. Ja, da åpnet han seg litt, kanskje. Ja, nettopp. Ja. Så tilbake hvordan folk trektes. Jo, fordi at når folk da sier at de har masse sorg og vonde ting i ørene, og det er også løsninger, også glede, storhet, og så videre. Og så blir de lest på det her, og så gir de slipp på mye av det her da. Sinne kanskje blir borte, for de finner ut hvorfor det er der. Mm. Løsninger på hvordan de skal løse. Plutselig kan det føle seg så lett da. Åh, ikke verre, er det så enkelt løsninger? Jeg har jo gått i vanskelig boksen, og så er det så enkelt som det her. Mm. Og dermed så kan folk begynne å stråle ut lettelse i stedet. Glede, optimisme, ikke sant? Mm. Og så går de fra en lesing, så møter de andre mennesker, og så kommer de med ny energi. De kommer med optimisme, glede, stolthet, mestring, et eller annet. Og så sier andre folk, hva som skjedde med deg? Du er så totalt fra deg. Ja, jeg føler meg helt annerledes. Ja, da, hva gjorde du da? Og så forteller folk da at de har vært på en lesing. Og så anbefaler de videre, og så kommer det folk. Mm. Og det synes jeg er så flott, for det blir en kjærlighetsgave folk imellom. Ja, nettopp. I stedet for at jeg sier, å kom, så skal jeg fikse deg, liksom. Så blir det en sånn, folk blir dratt til da. Og du fikk jo vanvittig mange henvendelser da. Ja, det var sånn at jeg leste én dame, en torsdag. Og så på mandagsmorgen, så var det rundt 60 meldinger. Og massivt med tappte anrop, og jeg tenkte, gud, nå er det krig i verden, nå har det skjedd et eller annet for fryktelig. Så begynte jeg å blå, så var det sånn, jeg vil bestille time, jeg vil bestille time, jeg vil bestille, hva? Så satt jeg hjemme da, på et lite hjemmekontor, og leste de her. Og altså, jeg hadde jo ikke tid til å gjøre noe annet. Holdt på fra tidlig om morgenen til sent på kveld, og jeg leste og leste og leste, og det var da jeg begynte å flasse her da. Ja, nettopp. Fordi at da viste det seg at det var en som hadde stått på en scene, og hun som hadde blitt lest da, hadde stått på en scene til foran, jeg tror 5000 mennesker, på en eller annen sånn nettverkskonferanse, hvor at hun da sagt at, ja, det her produktet har endret livet mitt, så det var så fantastisk og sånn. Og så plutselig så hadde hun hørt seg selv si, men det som egentlig har endret livet mitt mest, var at jeg var til, hun har kalt meg synsk dame, jeg liker ikke ordet enda. Men synsk dame, hun kunne fortelle meg hvorfor livet mitt var sånn som det var, og hva jeg skulle gjøre. Så det har hun egentlig endret mest. Og mannen hennes bare, Og så gjorde du dette et år eller noe sånt, tror jeg, og skjønte at du, ja, det ble for mange å lese på en måte, og så tar det for lang tid å lese en og en, og du følte at jeg vil nå ut bredere eller hjelpe flere da. Og det var vel der skolen begynte, Agape? Ja. Det var det sånn at når jeg hadde lest hjemme i 3 måneder, så kjente jeg at jeg ville ikke ha dem hjemme lenger. Så da tenkte jeg, vet du hva? Hvis det er meningen at jeg skal gjøre det her, så trenger jeg et kontor. Dagen etterpå så ringer en kompis av meg. Du har leid 2 kontor nede i Dronningsgata, og så skjønner jeg ikke hvorfor jeg har leid 2 kontor. Hva skal med det? Har du lyst til å leie deg inne? Ja. Dro ned. Og så siden har jeg vært i Dronningsgata da. Og så Jeg leste fra oktober, og så leste jeg til slutten av mars, og det var ikke så lenge, altså. Før jeg begynte, altså det strømmet jo så voldsomt på, og plutselig så var det sånn, boke beklager, du kan ikke få time for om et halvt år, og sånn.
Og jeg leste først, så leste jeg to om dagen, så ble det tre, og så ble det fire, og så ble det fem, og så ble det seks, og så ble det så mye. Så jeg kjente at, vet du hva, jeg kan ikke være det nåløye som alle skal gjennom der. Og det her er så stor gave at folk må få det. Og da fant jeg at, vet du, jeg er nødt til å starte en skole. Mm. Og så når jeg hadde tenkt den tanken, så var det en venn av meg som ringte, og så sa det at, du vet hva, skole. Så begynte, så hadde noen venner også som hadde blitt lest. Og så begynte jeg med å mase, de begynte å sende meg meldinger og sånn. Marit, når skal vi begynne på skole hos deg? Og sånn, jeg gleder meg til å begynne på skole til deg. Når skal vi det? Og så jeg bare fortsatte å pushe meg seg. Og så plutselig så kjente jeg at jeg må jo det. Og da var det sånn at når jeg startet, så fikk jeg et lite, ikke så lite, synes ikke jeg den gangen da. Men det var et dobbeltkontor oppe i sjette etasje her, i Dronningsgate. Vi sitter i Dronningsgate nå da. Så fikk jeg et lite kontor der, og så kjente jeg veldig sånn, jeg må jo finne elever, og vi skal starte til høsten. Og jeg tenkte kurs først da. Jeg skal bare holde et kurs. Det var det som var meningen. Mm. Og så dagen etterpå så mistet jeg det kontoret. Da kom vaktmester som sa han at, du vet du hva, jeg lovte meg bort til deg i går. Og så viste det seg at de som hadde vært og sett på, de allerede skrevet kontrakt. Mm. Og det var sånn, åja, nei, det var ikke meningen at jeg skal holde kurs da. Men du, jeg har jo et lokal i andre etasje nå, sånn. Og så gikk vi ned i andre etasjen, og så var det tre rom som var slått sammen til et ganske svært huslokale. Og jeg stod der og tenkte, åh, det var en ballsal. Og det kostet ganske mye i måneden, og det var sånn, hva gir jeg meg ut på nå? Og så tenkte jeg, nå må jeg lese meg selv, skal jeg gjøre det her litt? Og da fikk jeg et stort ja. Mm. Og så stod det et hjerte rundt ja, og så var jeg sånn, ok, greit, men da får jeg tørre å gjøre det. Og jeg var helt skjelven altså, når jeg gjorde det. Skrev under den kontrakten, og så tenkte jeg, guri meg, nå må jeg få noen elever. Så ble jeg fryktelig redd. Så tenkte jeg, jeg må jo holde flere kurs, fordi at det har jo tross alt lært så stort lokale. Og så tenkte jeg, ja, for å holde en 3-4 kurs, da, så får jeg se opp lokale, tenkte jeg i starten. Og så skal vi starte på det første kurset, da. Det skal vare et halvt år. Og så hadde jeg tre elever. Eller var fire. Tre eller fire elever, og så tenkte jeg, det er svære lokale her, og så sitter vi i en bitte liten ring, hei, hei, velkommen, og så fire elever. Så tenkte jeg, vet du hva, jeg må lese meg selv på hva er det som skjer. Nå er det en uke til dette kurset startet, og jeg sitter, jeg har fire, ja, har fire elever. Hva nå? Og så satte jeg meg ned, og så leste jeg meg selv på, og så var det det at jeg hadde frykt for å stå i lyset. Frykt for å vise, synes, ville jeg helst hjemme. Frykt for at noen skulle bli slemme, altså janteloven. Ah, ja. Frykt for at noen skal synes det her er sånne spooky, rare, alternative greier og sånn. Mm. Hva tenker folk? Og så kvittet jeg meg med den frykten. Så et bilde av meg selv, hvor jeg gikk rett bort i det spotlighten, stilte meg der og kjente at, vet du hva, det er trygt. Dette må belyses, fordi at den gaven her er så mye større enn meg. Mm. Sånn at jeg må fokus på den gaven her som skal gi til folk. Ikke at, å, nå skal jeg gå rundt og gi den gaven. Gaven er mye større enn meg. Mm. Og da kjente jeg at det ble lettere. Og så i løpet av, jeg husker ikke om det var to eller tre dager, men jeg tror faktisk det var to, så plutselig satt jeg der 27 elever. Wow. Så raskt kan det skje når man forandrer energien. Eller endrer energien, når vi mennesker endrer energien. Mm. Og det er litt fint at du sa også, for vi snakket om det i sted, det at man kan bli opphengt i et intervju, eller for min del, eller hvis man skal holde foredrag eller presentere noe, at jeg, hvordan ser jeg ut, hvordan, nei, nå satt jeg sånn og så teit, i stedet for å fokusere på budskapet, da, hva man faktisk ville ha frem, og ta seg selv litt til siden, og da tror jeg man bare, det bare flyter gjennom en, i stedet for å bli veldig selvbevisst da, på, ja, nå snakket jeg sånn, og nå snakket jeg sånn, man blir jo helt stil. Ja, og nå sa jeg det, og, ikke sant? Men slippe den, og bare være in the moment, da tror jeg nesten at, jeg skal ikke bruke det ordet kanalisere, men at vi får kontakt med noe høyere, en høyere intelligens da, som bare flyter gjennom oss. Jeg velger å kalle det sjelen. Sjelen, ja. Fordi at det er så sterkt, og nå sier ikke jeg herre, for å, noen kan jo oppfatte det som skryt og sånt, og det er langt ifra den meningen her. Meningen er å fortelle hvor sterkt vi kan bruke det. Sånn som for eksempel, jeg gikk ut på scenen foran 120 mennesker, og så hadde vi, det var et temakurs, og jeg visste at temaet var respekt. Og jeg ante ikke hva jeg skulle snakke om. Altså hjernen min føltes helt tom. Mm. Helt tom. Satt på garderoben bak der og fiklet litt med den der mikrofonen og var litt sånn nervøs og sånn. Og så kjente jeg at nei, jeg får bare kjøre energi gjennom kroppen og få roe meg og sånn. Og så får jeg stole på intuisjonen min. Og det blir en veldig god test for meg og for alle som hører på at vi kan stole på intuisjonen.
at vi mennesker kan stole på intuisjonen vår. Så gikk jeg opp på den scenen og sa velkommen til alle sammen og sånn, og så sa jeg i dag er tema respekt. Og da trenger vi å vite som følger. Og så holdt jeg en times foredrag på respekt. Wow. Og når jeg hørte det etterpå så var jeg sånn, wow, det kom i hvert fall ikke fra hodet mitt, for så klok hodet har ikke jeg. Det her kom fra sjelen. Det er utrolig modig da, fordi at vi tør jo ikke det, vi forbereder og forbereder og forbereder. Og jeg litt sånn, jeg vet ikke, jeg tør ikke alltid bare stole på intuisjon, for jeg føler også at vi skal forberede oss. Du mener også det positivt å forberede seg til et visst nivå, fordi hvis jeg ikke hadde gjort noe research på deg nå da, så plutselig kunne jeg sitte her og ikke visst hva du kapabel til å snakke om. Ikke sant? Så når jeg gjør god research så vet jeg på en måte hva som ligger der da. Det som bra med å gjøre research da, for at vi skal jo et liv kun etter seg, vi skal også ha med oss hodet. Vi jo mennesker, vi har jo den frie viljen, vi skal leve etter hodet, vi skal leve etter følelsene. Sånn at det handler ikke om å utelukke det ene eller det andre, det handler om å ha helheten og bruke helheten. Ja, og så er det sånn at hvis du da gjør research, og det gjør at du føler deg trygg, ja. At du har noe sånn knagget hengende ja. På, at du da føler det, så er det jo det suverent for deg. Og så lar jeg det flyte. Ja, ja nettopp. Jeg holdt et coachkurs for mange, mange år, så jeg tror det 15 år så jeg holdt et coachkurs sammen med en god venn av meg. Veldig dyktig coach. Og når vi skulle holde kurset så var det sånn, han skulle snakke om det, jeg skulle snakke om det, og så videre. Og så begynte jeg å le når vi skulle gå inn, fordi at han hadde 40 tettskrevne, PC-skrevne sider. Jeg hadde en post-it-lappe. Ja! Herlig! Ja. Og det handler også litt om det her at han veldig synestetisk, så han måtte føle at man skriver det ned. Nettopp. Og ha det. Ja, nettopp. Det merker jeg godt når jeg skal si at det var bra til en, for eksempel, så ja, var det så bra? Jo, og så visste jeg da. Ja, bra, sier jeg. Ja, sånn. Så skjønte han synestetisk. Bra, sier jeg, så tok jeg på den. Ja, sånn. Ja, da gikk det inn. Ja. Ja. Tusen takk, Marit, for både intervju og masse spennende innsikt, informasjon, kunnskap og visdom. Og takk for reading, og lykke til videre med alt ditt fine arbeide. Takk skal du ha. Og takk for at dere så på, og jeg anbefaler å ta en kikk innom Agape på nettet og sjekke ut Marits arbeide. Ha det bra!